Jeg har med den kvinnelige versjonen av Frank Løke. Oi, det høres veldig spennende ut. Hva heter du? Kristin. Er det her en spesiell kvinne? Hun er 7 ganger norgesmester i boksing, 3 ganger i kickboksing. Hun har også boksetreneren min. Hun har vært med på mye galskap, en av de beste løperne, ultraløperne i Norge nå. Hun har svømt hardt med oss, hun har vært med på ekstrem ekstrem. Ja, hun er utrolig, hun er en kvinnelig versjon av meg. Nesten, om ikke sider, om ikke like god som meg. Hvor kveld er du med på kjendisfest? Hvordan er det? Litt utenfor komfortzonen. Frank, du er jo vant til å være på røde løpere og kjendisfester. Har du gitt henne noen tips nå før dere kom? Nei, Kristin klarer seg veldig bra selv, men hun er ikke så veldig komfortabel her, men møt henne i ringen da, skal vi se hvem som er komfortabel. Man skal passe seg litt for Kristin i kveld, om andre ord. Ja, det er faktisk litt... Ikke yppe? Nei, du burde ikke yppe eller si noe feil, for hun arresterer deg med en gang, og bare nokker deg rett ned. Men jeg må jo spørre deg, når man står på Se og Hør sin røde løper, her på røde løper, er dere mer enn venner, må jo vi spørre om da. Ja, som jeg sa, hun er en kvinnelig versjon av Frank Løke. Og jeg utrolig glad i meg selv. Så vi har en veldig bra tone. Er dere kjærester? Nei, vi ikke kjærester, men vi har en god tone.